Vet du hva som er skremmende kult med Vampirina? Vampyrsuperfart. Mumi, troll, Transylvania. Hun gjør det på B-måten. Er dere med? Jeg er med. Gjør dere klare for på Vampirina-vis. Varulver, gargoyler, spøkelser, Snøgnus, magi, skrik og gru. Jeg gleder meg. Nei, vent. Nå gjør jeg det på Vampirina-vis. En trylleformel. Bli med og gjør det på B-måten. Vi klarte det på Vampirina-vis. Utrolig. Med Vampirina på Disney Junior. På skjermene deres for flere videoer, og bli med på Disney Junior for å se alle favorittseriene deres.